Kom igjen, Daniel. Dette klarer du. Ja, vi har vært igjennom dette. Hei. Jeg heter Daniel. Hei, Daniel. Og jeg har liten penis. Veldig bra. Veldig bra. Du fant vel tidlig ut at ikke du var like stor som de andre guttene. Daniel! Går det bra med deg, eller? Hva feiler deg? Og uansett hvor mye du rev og dro igjen, så blir han ikke lengre. Daniel! Kan du se å bli ferdig? Så du følte deg kanskje utenfor det mannlige fellesskapet? Er du homo, eller? Og du lot kanskje muligheter for spillet, fordi du var engstelig for konsekvensene? Jeg skal fortelle deg én ting, Daniel. Du er like mye verd som alle andre. Du har ingen grunn til å være alene, ensom, være redd for å vise den du er. Du er ikke din penis. Du er ikke din penis! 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 Og så lå vi der, da. Jeg oppå hun. Begge helt klare. Og så sier hun... Er du inne, eller? Inni, sa jeg! Jeg er allerede ferdig! God natt! Jeg ble jo ganske forbannet, så tror du jeg fant meg i det. Når jeg bare ser fyren rett opp i ansiktet, så sier jeg «Jaså, så liten penis er plutselig ikke noe handicap lenger!» «Nei, ok for meg!» Hei, få det! Har du noen regler? Så satser de på meg. Jeg har hørt at Einstein hadde mikropenis. Ja, og alle vet hvor Little Richard tok sitt navn fra. Alexander den Store. Ja. Alexander den Store. Hvorfor ta det navnet hvis du ikke har noe skjule? Alexander den Store! Oi, den var lang! Og mye lengre enn min. Neida, jeg skal bare dusje, så må jeg rette dem. Jeg har mye jeg skal få gjort før i morgen. Greit. Vi snakkes. Det gjør vi. Ha det! Ha det! Ha det! Faen, jeg tror jeg glemte mobilen. Bare gå dere, jeg tar dere igjen. Men... den er jo ikke liten. Vent, Daniel!
Du misforstår. Kom igjen, åpne opp. Kom igjen, Daniel. Daniel! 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 Unnskyld, Daniel. Jeg forstår at du må føle deg skuffet, men kan ikke du høre hva jeg har å si? Jeg skulle si det, men så gikk det så lang tid at jeg tenkte jeg kunne... Lure oss? Nei, det er ikke snakk om å lure. Nå med de historiene du fortalte, det var bare lang. Jo, men jeg visste ikke hvordan jeg skulle få sagt det uten å misse dere. Og hvordan slapp du unna blottinga? Jeg ble med venn på et møte en gang. Og så en gang til og en gang til. Det bare ballet på seg. Han flyttet og jeg ble værende igjen. Jeg hadde glidt helt naturlig inn i gruppen uten at noen tok det opp. Men Daniel, betyr det egentlig noe hvordan han ser ut? Kom igjen, Frank. Dette klarer du. Hei, mitt navn Frank. Og jeg har liten penis. Probably just a little bit more than we needed to see.